Hallo! Jeg trenger litt hjelp i automaten. Hallo! Det er full stopp i maskinen her. Mamma, kan vi dra hjem? Hallo! Frustrerte kunder er ingen tjent med. Så nå gjelder det å få tømt automaten kjapt. Så nå må du pakke og fjerne den og sette i en ny sekk. Og det må du gjøre perfekt, eller så blir det kaos. Ja. Nei, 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 ikke sånn. Du må løfte og riste sekken, sånn at alt det som er oppe i sekken kommer lenger ned. Du må ikke ta den ut av kassa før... Oi, sånn. Ja, nettopp. Det var det jeg skulle til å si. Ikke åpne kassa først. Klassisk feil. Ja, så nå buler den ut sånn som dette her. Da er den nesten helt umulig å pakke. Og veldig, veldig vanskelig å transportere. Ja, kom igjen da. En smarting fortalte meg en gang at det var to ting som er viktig hvis du skal tjene penger på å drive butikk. Punkt nummer én. Aldri gå tom for bæreposer. Og punkt nummer to. Alltid ha en panteautomat som fungerer. Er det absolutt ingen som er på jobb? Mamma, nå tier du still. Kan du være så snill og tie still? Jeg gidder ikke. Jeg går et annet sted. Sånn som dette her vil du ikke ha det i butikken din. Folk som går sin vei, rotete, ikke minst frustrerte kunder, og masse bråk. Derfor kan det lønne seg å ha ordentlig god kontroll inne på panterommet. Og hvorfor skal du løfte og riste sekken, tror du? Sånn at boksene og flaskene faller helt nedi. Nettopp! For da kan du få strekt ordentlig på sekken, og da er det lettere å... Pakke den etterpå! Ja, nettopp. Da er det lettere å få sekken ordentlig stram og fin. Nei, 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 nei. Du må ikke snurpe den sammen sånn. Se her. Har du ikke lest hva som står på den fine plakaten min? Brett og stram. Og så? Begynn med kortsidene. Ja, ikke sant? Kortsida. Så det er denne her. Så bretter du den inn først. Sånn, ja. Veldig bra. Og så er det denne siden. Sånn. Og så er det langsidene. Det er disse her. Så bretter vi de ned. Og så tar du den med teip og bretter over her. Du må ta i. Du må krefter når du gjør det. Sånn, ja. Og så skal vi sette på teipen. Så da løsner du først opp. Bra. Og så bretter du under. Og drar kraftig mot deg. Sånn, ja. Og så tar du underlagspapiret. Og så tar du teipen ned. Veldig bra, og så gjør du det samme her borte. Sånn, ja. Og så fester du ikke teipen med en gang, men du folder den under der hvor det står. Sånn, ja. Og så må du huske på å også dra ordentlig godt, så du får plasten på motsatt side. Ja. Ordentlig godt før du fester den. Sånn. Og så setter du den ned. Sånn, ja. Og så trykker du ordentlig godt ned. Sånn, ja. Bruk litt krefter. Se der, ja. Brukbart, brukbart. Er kanskje nå jeg skal ta ut sekken? Ja, nettopp. Nå kan du bare sette sekken på pallen. Hvis du blir effektiv på dette her, så er det veldig mange som kommer til å bli fornøyd. Kollegene dine kommer til å bli fornøyd fordi du kommer kjapt ut inn i butikken. Sjefen din blir fornøyd. Og sjåførene som henter posene blir fornøyd. Og ikke minst, kundene blir fornøyde. Ja, og jeg selvfølgelig blir fornøyd. Du kan ikke dra posen bortover hjulet sånn som dette her. Det er ikke meningen. Poenget er å bruke kassa og kjøre den på hjul bortover her. Se her, når man drar den bortover her, så blir det fullt av kliss bortover gulvet her. Full kontroll? Full kontroll. Ja, da er det bare å sette i en ny sekk da. Ja. Det er viktig at sekken sitter stramt. Den skal godt ned i bunnen og godt ut i alle hjørner. Se der, ja. Perfekt. Nå er denne klar for automaten. Ja,
Hvis du har en maskin som har flere kasser i seg, så kan det være et godt tidspunkt nå å sjekke litt inni og se om det er noen av de som begynner å bli fulle. For av og til så er det bare et lite rist som skal til, og så synker flasken ned, og da går maskinen din som ei klokke. Vet du hva? Alt dette her det kan du klare på under 60 sekunder. What? Et minutt? Ja, det er faktisk helt sant. Nå som du har lært det, så tror jeg til og med du kommer til å overraske deg selv etter grann. La oss ta alt sammen en gang til. Og det må du gjøre riktig, eller så blir det kaos. Ja. Klar, ferdig, gå! Veldig bra. 1 minutt og 8 sekunder, det er helt innenfor. Hva tror du blir din rekord? Og nå skal du se at situasjonen på andre siden av veggen der, den er ganske annerledes. Du har vært knallflink nå, Jonas. Hæ? Ser du? Sånn skal det være. Ordentlig god stemning foran panteautomaten. Du er en liten hverdagshelt, du. Jeg kan også få lov til å bestemme hva vi skal til middag i dag. Pølser. Ja, pølser i går. Fornøyde kunder på veien i butikken. Ja, takket være deg. Dette her er god butikk.